Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I dag så skal jeg ha, til middag, så skal jeg ha pølser i brød. Og potetsalat ved siden av, så, ja, så skal jeg ha da, ketchup og sennep opp på pølsene. Når det kommer til film, så har jeg så langt sett en film i dag. Ja, jeg så den I Still Know What You Did Last Summer. Den andre filmen. Andre frykten sommerfilmen. Jeg vil kommentere i kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere som vil se denne videoen har sett den filmen. Jeg har tenkt å se en annen film til i dag. Og i forbindelse med at det 11. september, så vurderer jeg å se en 11. september-film. Men så har jeg også lyst til å se den første Ringenes herre-filmen, eller den første The Lord of the Rings-filmen. The Fellowship of the Ring. Men jeg har ikke helt bestemt meg, men det finner jeg ut av. Når det kommer til å lage i hvert fall en video til, og kanskje enda en også, om han David Lade, så kommer det til å komme i hvert fall en video til om han, men jeg har ikke bestemt meg for når. Og når det kommer til disse festevideoene, når det da kommer nye, det vet jeg ikke. Altså, det er ikke meningen å skuffe noen eller noe sånt. For jeg har jo skjønt at de videoene er populære. Og jeg setter veldig pris på det. Og det virker som om folk... også liker, ja, nå har jeg jo bare en da, men den videoen jeg har lagd om han, David Lade, det virker som den er populær, og det virker som folk vil ha mer enda en, eller ja, i hvert fall en video til da, eller det, jeg har ikke fått noe sånn, grenser, det er ikke sånn at noen har skrivet til meg at du må kun lage en video til om David Lade. Nei da. Men jeg har kun laget en om han, og da det virker som den videoen er populær. At folk vil ha mer, ja, om han, ja, fra meg, ja. Og sammen med de festevideoene, de er jo videoer, fordi de har jeg jo flere av. Men det at jeg da ikke har, når det gjelder festevideoene, så det at jeg ikke har lagd den en ny igjen på en stund, jeg lagde jo en, men den er slettet da jeg drakk en hel Jack Daniels flaske. Og det kan godt hende at en eller flere av dere som ser denne videoen, det vet ikke jeg, men det er en sannsynlighet for at en eller flere av dere som ser denne videoen så den, eller har sett den det som da var den festevideoen jeg lagde for en stund tilbake, som da var den nyeste festevideoen. Men nå er det ikke det da, fordi jeg har slettet den. Men jeg kommer ikke til å stoppe å lage en ny festevideo, og lage nye festevideoer. Jeg kommer til å lage en ny festevideo, og nye festevideoer. Lage en omgangen. Det er bare det at jeg
Ja, det er jo også, altså, det er ikke noe jeg egentlig liker å nevne, da, men det er jo tilfellet, da, at på grunn av epilepsien, da, som jeg har, så burde jeg ikke lage ofte festevideoer. Festevideo og festevideoer. Men det er ikke bare på grunn av epilepsien jeg har. Det er også fordi at jeg tenker at hvis jeg skal lage en festevideo, så hvis jeg lager festevideo og festevideo, hvis jeg lager festevideo og festevideoer ofte, så kan jeg risikere å gå lei. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg har lyst til å ikke være lei. Ja. Når det gjelder musikk, så har jeg hørt på metal. Jeg har hørt på Marilyn Manson, eller det er vel industrimetall. Ja, jeg vet ikke om musikken hans går under metal, men jeg putter den i hvert fall i samme båten som han er jo, musikken hans er jo helt annen, er jo en helt annen, er jo musikken til Marilyn Manson er jo helt annerledes enn for eksempel Dark Funeral. Som jeg også har hørt på i dag. We Are The Apocalypse, det albumet jeg har hørt på i dag. Det nyeste albumet til Dark Funeral, ja. Og så har jeg hørt på The Golden Age of Grotescu. Men det er Marilyn Manson-albumet jeg har hørt på i dag. Og så har jeg hørt på hva andre har jeg hørt på? Har jeg glemt det? Jeg har fått hørt på metal, da. Og så har jeg tatt den der, jeg vet ikke om jeg har fått ut alt, men den meksikanske tarantellen min har hatt hudskifte. Jeg tror ikke det ble ferdig i dag, altså. Det har vært ferdig, jeg tror det har vært, det er noen dager siden det ble ferdig. Altså når den edderkoppen hadde, ja, hele huden til edderkoppen. Så da blir den, som er den forrige huden, da. Er den forrige huden, da, det, ja, som er den forrige huden. Og en hadde gått, da, det er vel, det er noen dager siden, men jeg bare hadde ikke tatt ut den huden før i dag. Men jeg vet ikke om jeg har fått ut alt i dag av det aburet, men jeg vet ikke. Jeg har tenkt å gi tarantellene mine, alle tarantellene mine, nytt vann, og så skal jeg spraye inn i bura deres. Så jeg har tenkt å sette på en maskin, altså med blant annet tallerkener. Kanskje jeg setter på den maskinen med klær, at jeg setter på en annen maskin med klær inne på badet. Jeg får se om jeg setter på en maskin med klær inne på badet. Jeg får se. Når det gjelder middagen jeg skal ha, ja. Når jeg skal ha middagen, det er jeg ikke helt sikker på. Men ja, det egentlig så kom jeg plutselig på at, ikke først nå, da, men jeg kom plutselig på at bare ikke nå, da. Ikke først nå, da, men jeg kom plutselig på, det var på et eller annet tidspunkt, før jeg begynte å filme denne videoen, eller før jeg begynte å sette i gang filming av denne videoen, så kom jeg plutselig på at jeg burde ha lunsj. Eller jeg burde, ja. Men så tenker jeg at det er for seint nå, lunsj. Ja. Så da er det vel like greit å droppe den lunsjen. Når det gjelder det der at jeg
Ja, det jo egentlig ikke noe jeg liker å nevne, da. Men jeg tenker at det jeg føler, av en eller annen grunn så føler jeg at det kanskje av flere grunner. Men i hvert fall av en eller annen grunn da, så føler jeg at å prate om den der epilepsien jeg har da, så føler jeg at det annerledes å prate om det i en video, og flere videoer, for jeg mener jeg har flere videoer at jeg prater, at jeg i hvert fall nevner epilepsien da. Ja, altså prater om den da, ja. Men hvis for eksempel en av de som jobber her i boen her som jeg bor, eller flere av dem, begynner å nevne epilepsien, da det liker jeg ikke. Men jeg liker det egentlig ikke å nevne det selv. Heller da, men jeg føler av en eller annen grunn at det ikke, at det egentlig ikke gjør så veldig mye da. Nei, altså, jeg ble jo vekt, det var vel i, ja, det var i går. Ja, det var det. Eller var det i dag? Ja, det var enten, jeg tror det var, nei, det var i går, ja. Jeg sov, og så plutselig så ringte det på. For da skulle jeg ha medisin. Så det en av grunnene til at det en ulempe med denne epilepsien, da. Altså, det jo bare det å vite at jeg har den. Altså, det i seg selv går greit. Altså, men det det som følger med det, ja. Og en av de tingene som følger med det, det å ha epilepsi, som jeg synes veldig, ja, provoserende da, det jo det at det kan risikere å bli vekt, ja. Og det skjedde jo i går. Jeg lå og sov, og så ringte det på. Og da var det for at jeg skulle ha medisin. Ja. Men det gjelder å gjøre det beste ut av det, da. Ja, neste år så det jo da, jeg tror det to konserter samme dagen jeg skal på. Jeg og fritidskontakten min. Men den konserten vurderer jeg å ikke dra på. Det da Epica, og så det Arch Enemy, eller Behemoth. Jeg ikke helt sikker. Det i hvert fall to band da, som kommer til Rockefeller. Eller er det sentrumscene? Ja. I hvert fall så det er 23. januar neste år, det på bursdagen min. Og det går egentlig greit det, men jeg hadde jo tenkt å feire med bursdagen med familie da. Jeg hadde tenkt å feire bursdagen min med familien da. Så det, eller tenker da. Jeg har tenkt og tenker. Og tenker. Ja. Ja, jeg har tatt med leppestift igjen. Det, altså, ja, så jeg synes jo egentlig at jeg klær det da, men samtidig så synes jeg at jeg ikke klær det, så jeg synes at det begge deler da. At jeg synes både at jeg klær det, og jeg synes at jeg ikke klær det. Men det, ja, jeg tenker at det spiller ingen rolle. At jeg også synes at jeg ikke klær det, synes jeg ikke. Altså, det spiller ingen rolle, fordi at vil jeg bruke leppestift, så gjør jeg det. Men jeg finner ut av det at jeg skal ta leppestiften før jeg skal spise og drikke. Ja, fordi at den går, ja, og det. Hvis det ikke et eller annet feil jeg gjør, da, men altså, feil, altså man tar jo på leppestift, og så, ja, det. Jeg kan ikke, det vel ikke det at jeg tar på leppestiften feil. Jeg mistenker at det kan være det at jeg ikke venter til leppestiften har tørka, da, på en måte, eller, ja, at jeg burde. Hvis jeg tenker at jeg skal spise og drikke, men så tar jeg på leppestift i forkant allikevel,
Men at jeg da må vente en god stund med å spise og drikke. Ja. At leppestiften må tørke, ja. For at den ikke skal gå av når jeg spiser og drikker. Jeg ikke sikker, jeg. Jeg vil gjerne vite I kommentarfeltet under denne videoen. Hva som altså... altså om jeg gjør noe feil. Når det gjelder bruken min av, av leppestift. Altså det at jeg helt at jeg helt at velger å bruke leppestift, det på grunn av metall. For det at, altså man kan lure på hva har metall med leppestift å gjøre. Men det jo det at for eksempel, jeg har jo sett at, det, og det jo samme opplegg som at jeg bruker neglelakk. Det også på grunn av metall. Men jeg har jo sett at Marilyn Manson, jeg har sett at han har brukt leppestift, bare at han, jeg tror han har brukt rød. Ja. Jeg har sett den med svart også. Han har I hvert fall brukt leppestift da, ja. Og det han også sammen med neglelakk. Han har vel brukt rød neglelakk, tror jeg. Ja. Jeg ikke sikker, jeg ikke helt, altså når det kommer til, eller jeg delvis sikker når det gjelder leppestiften som jeg har sett at Marilyn Manson har brukt, og da det rød. Men samtidig så, jeg delvis sikker da, men jeg ikke helt sikker allikevel. Men jeg har fått sett at Marilyn Manson har brukt leppestift og neglelakk. Ja, og altså, musikken til Marilyn Manson vel ikke akkurat direkte metal. Men altså, jeg vil putte han I samme båt som metal. Fordi at jeg mener at han også faller inn I den kategorien. Fordi at musikken hans ikke akkurat opera eller pop. Det jo heavy musikk da, bare at musikken hans ikke like heavy som for eksempel Dark Funeral. Men metal, altså det kan være så mangt. Det mener jeg I hvert fall. Det, ja, jeg mener I hvert fall. Ja da. Jeg skal jo da ha en ny edderkopp etter hvert, så da har jeg da fire edderkopper. Og jeg står mellom to stykker, og den ene den heter Glamostola pusheipes. Jeg vet ikke om jeg uttalte det riktig, men jeg har uttalt det riktig, men Og den ene heter Gramostola Pulsera. Jeg vet ikke om jeg uttalte det riktig, eller om jeg har uttalt det riktig heller. Men men samme det. Den ene fra Argentina. Men den finner ut da, ja. Og den andre fra Brasil, ja. Altså, jeg vil ikke, altså den nye jeg skal ha da, den, jeg vil ikke ha en som aggressiv. Fordi at jeg har en som aggressiv, og det hvorfor jeg helt klart valgte den, det fordi at det på grunn av at hvis jeg ikke hadde valgt den, så måtte jeg hatt et større bur, og da, ja, det kunne ha blitt kronglete, ja. Men jeg fornøyd med den, ja, altså generelt så jeg fornøyd med de tantellene jeg har, og kommer sikkert til å bli fornøyd. Jeg kommer helt sikkert til å bli fornøyd med den nye også. Men det bare at når jeg skal ha en ny en, så skal jeg ikke ha en aggressiv en. Nei. Ja, så ja. Nei, det skal jeg ikke. Behemoth kommer ut med et nytt album. Det vel den 16. september, ja. Bloodbath har kommet med et nytt album, og de har også Ozzy Osbourne. Megadeth har også kommet ut med et nytt album. De har også,
Jeg tror også Arch Enemy har det. Når det gjelder det å reise til utlandet, så det jo flere steder jeg kan tenke meg å reise til. Blant annet India, Mexico, USA. Spania, Nederland, ja. Altså, Spania, der har jeg vært, men jeg har ikke vært i Madrid i Spania. Nei. Og når India, da vil jeg dra til India, hovedsakelig for å besøke det mausoleumet, det Taj Mahal. Og USA, da har jeg lyst til å dra til, altså det jo, altså, det flere steder i USA jeg kunne tenke meg å se, eller besøke da. New York, Los Angeles, Las Vegas, ja. Chicago. Og så, ja, Disneyland, eller sånn, ja, det vel, det i USA, det. Det i Los Angeles? Jeg ikke sikker. Ja, altså, Gary, Indiana, og da det jo for å se barndomshjemmet til Michael Jackson. Ja, så har jeg lyst til se Neverland, da. Det vel i, ikke det i Nevada, da? Jeg ikke sikker, jeg. Men det jo, altså, det ikke gjort om til et Michael Jackson-museum, da. Fordi at det en sånn multimillionær som har kjøpt Neverland, da. Jeg kommer sannsynligvis til å høre mer musikk i dag. Jeg skal ha hørt på de platene som jeg kjøpte i Oslo i går, de skal jeg få hørt på i dag. Ja. Og så skal jeg se på den andre filmen jeg kjøpte i Oslo i går. Jeg kjøpte vel to, tror jeg, det ganske, ja. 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 Scream også kjøpte. Scream kjøpte jeg, den så jeg i går. Jeg har sett den før, da. Det var ikke første gang jeg så den i går. Men den jeg har fra før, ja. På DVD, den hakker. Så det derfor jeg kjøpte den Scream. På nytt. Ja. Den så jeg i går. Den andre filmen jeg kjøpte, den heter, den fra 1987, den heter The Edge of the Axe, eller noe sånt. Nei, jeg ikke helt sikker. Jeg husker ikke helt i farta, men så nøyaktig. I hvert fall, den har jeg tenkt å se i dag, ja. Ja, da blir det, ja, da blir det med den, da. Jeg tror ikke jeg da kommer til å se en 11. september-film. Det kan gå til at jeg bare tar og så
filme meg selv på min historie, og så sier at det 11. september i dag. Ja. Jeg får se hva jeg gjør. Jeg har jo nevnt den datoen og den måneden i denne videoen. Jeg kan godt snakke om hva som skjedde. Men det var jo terroren i New York. Ja, det var vel både de World Trade Center, og så var det et annet. Eller nei, det, nådde, nei, det var det som ikke nådde mål. Eller altså, jeg mener Pentagon var også et mål, men det så var det da den, det var noe de passasjerene i, på det flyet, klarte å forhindre at, noen av terroristene fikk krasje flyet i Pentagon. Ja. Ja. Men altså, uansett, terrorisme uansett da, som jeg ser det, ja. Uansett da, 11. september 2001, terror i New York. Det er ganske grusomt. Hjernen bak det hele, han har jo blitt stoppet. Han er vel ikke det nå da, for nå er han vel, er vel ikke noe igjen av han, men han ble i hvert fall gravlagt på bunnen av et hav. Ja. Etter å ha blitt drept. Ja. Osama bin Laden. En forferdelig person. Men altså, de som fulgte han, de er ikke noe. De er ikke noe mindre forferdelige. De er like forferdelige. Ja. Ja. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.